Jeg skyter min første singel. Alt gikk til meg og Kaveh. Hold McConnell. Prøvde egentlig bare gjøre noe helt nytt. Noe som ingen har gjort før. Alt har vært visjonen. Ta med hoden rett og slett til toppen av Oslo og bare gi dem fantastiske bilder. Det er egentlig det. Men jeg hadde det. Og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg ut som en som dealer. Men jeg hadde det. Og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg ut som en som dealer. Har du merket det? Yeah. Alle vil ha den fine utsikten over Oslo. Men dessverre, du kan ikke slå det her nå. Det er gjort. Du kommer ikke høyere. Når det ikke er real, det er ikke real. Det er som Bluetooth connection. Ja. Det mener jeg, det er ekte bra. Jeg håper at det svir for dem. Svir for dem, for jeg har alltid holdt det ekte. Jeg og Zama går way, way back. Jeg var bare 14 år. Og Zama var kjent for karen med hestehale som rocka Gucci-klær, skjønner du? Og jeg husker... Når jeg satt i Sinsen Kulturhus, første gang jeg noensinne recordet, så var det han mannen bak knappene. Jeg husker han tracket meg for første gang, og han sa til meg, og det satt ved meg, når han først sa det, vet du, han bare hører. K, hvis du fortsetter med den greia, du kan nå langt. Og det liksom å få den bekreftelsen fra store gutta, fordi Zamor er par år eldre enn meg. Det fester seg som en ung gutt, skjønner du? Og det nå, 8 år i etterkant, å kunne liksom være til stede med min brorsan, toppen av Holmenkollen, Christian Bastiansen bare leker seg med dronen. Jeg sier panorama er neste. Og gjennom hoten med de fleste. Dem sier Kaveh er den beste. Fra Oslo City og til neste. Du vet hvor ekte hele settingen var. 100%. Gjennom hele tur. Alle gutta, alt sammen. Det var... Du har bra performance, mann. Jeg lover deg at performance er god, Asbjør. Jeg har gjort det mye, men det er ikke alltid man får den energien. Men jeg merker det ekte når jeg er med der. Det er lettis, skjønner du? Gjør det gøy, bro. Det kommer... Du vet det, mener. Fra 0 til 100, 1300. Gikk fra byttelåne klær til byttelåne bil. Hvem som helst nå om dagen kan være G. Det er en oppskrift rundt det. Du kjøper deg en Moncler-lue. Du bare tar et sånn snap med sånn pekefingeren i en sånn her. Boom, Instagram, du er G. Men Zamor er ekte, man. Ingen kan ta det fra han. Ja, men det er sant, det sier du, uansett hvor du går, hvilket nabolag, hvem du spør, så Zamor. Prinsippene sine på stell. Han har aldri hatt behov for å være noe større enn det han er. Eller liksom. Han har alltid vært seg selv. Som Kaveh er den siste, men også den første jeg ville jobbe med. Han er den siste jeg ville jobbe med, fordi jeg vet han har sin egen karriere å tenke på, skjønner du. Det er levebrød han, så jeg kan ikke drive og presse han til å jobbe med meg, liksom, med meg. Men han er den første fordi han er flink på det han gjør. Folk snakker piss om han, men han er ekte, man. Han vet hva han driver med. Så hvis du ikke kjenner han, det er ikke vits å snakke piss. Så jeg setter pris på det han har gjort for meg, og brukt tida si. Jeg vet han har sine egne folk som presser han og ditten datten, men du vet, han er real, man. Vi har kjent hverandre i mange, mange år, så det skulle bare mangle at vi gjør dette her, liksom. Folk skal ikke tenke at han gjør det her bare for at det er Kaveh, wow, wow, wow. Det er mye større enn dem. De sier Kaveh er den beste. Kaveh fra Oslo City og til neste. Men jeg hadde det. Og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg ut som en som dealer. Men jeg hadde det. Og lille nege ville flex. Zama got the plugs, man. Han bare hører jeg shut down opera tunnelen. Jeg bare fort om hvem, hva skjedde nå? Hvor skal vi dit, hæ? Men du husker da vi satt på møte første gangen, jeg og du, Christian, så er jeg tunnelen. Jeg ville ha en tunnel. Og det var sånn, det var ikke... Zama, bare slapp av, du er ikke etablert engang. Bare la sitte på... Bare slapp meg sånn, jeg har ikke... En kiosk på Groruddalen, ja, ja, ja. Ok? Der legger vi snei, man. Jeg hadde i huet bare at, hei, det hadde sett helt
kaos ut. Sier med et måned skort og siste stopp, så var vi ute etter neste stopp og neste pott. Ei, vi har vokst opp i blokka der vi blaza opp, og var det biff med Marianne alle sammen. Den bilen der, det var første bilen meg og familien min kom til Norge med. Vi kjørte, moren min eide en sånn bil, helt lik bil, den var hvit. Og det var første gang vi kjørte fra Marokko til Norge i 97. Det var med den bilen der. Det var meg, søstra mi, to eldre brødre, moren min og faren min i den lille bilen. Så det er historie bak det da. For jeg kunne ha satt en jævlig kul bil bak der og bare dratt den helt ut, men det er så mye større enn det da. Men jeg hadde hatt det. Og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg ut som det som dealer. Men jeg hadde hatt det. Og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg ut som det som dealer. Det er bare for å... Det er for å vise at vi alle sammen er like mye verdt, skjønner du? Det er ingen som er over noen her, og vi alle er like mye verdt, rett og slett. Jeg sitter ikke inn fordi jeg føler at jeg er main man i den videoen her. Det er jo min single. Så med en gang hvis jeg hadde satt meg i den, så hadde det blitt... jeg hadde jo ødelagt hele budskapet. Det jeg prøver å si til unge folk, du vet... Alle vil rappe, men vet, alle vil snakke, bror, men du vet, de har ikke noe å snakke om, du har ikke noe å melde, og det er sånn, du vet, Zamor, opplev. Gå og opplev, gå og lær, man, Zamor har vært gjennom sitt, man, som er i studiet, man, jeg blir inspirert som et menneske, man, det ikke... for det du har på hjertet, bror, det er ekte, man. Jeg er 27 år, man, jeg har aldri løpt etter den fame der, man, du vet, gå ut og lær og opplev, det er aldri for sent, man. Det er aldri for sent, og jo mer du opplever, jo mer du vokser, jo mer har du pratet om. Så enkelt er det, du vet. I stedet for å gå rundt og snakke om ting du ikke kan stå for. Tull, man. Hvor er hodet ditt, hvor er ansiktet ditt, man? Kan jeg skikke til en ting? Bare si det som det er, du vet. Det jeg merker også er også en ansvarsfølelse. Fordi jeg vokste opp i Oslo. Jeg roter i Oslo. Jeg har vokst opp på Løkka, så jeg har fått meg alt innenfra og utenifra. Jeg kjenner hva som jeg var. Og det er som Zamor sier, det er to ledd unna for å gjennomskutt menneske. Så når du presenterer et image som ikke samsvarer med den du er, og så ser vi i klubben at du er ikke så fly, eller du har ikke den bil, eller du er ikke det menneske du representerer i musikken, så er det veldig sårbart for folk som er fra byen, som Zamor, på mange måter representerer noe som ingen har gjort før i musikk, den personen han er, den rollen han tar, det er forsvarlig, for han er seg selv, ikke sant? Ja, du kan stå, jeg kan stå for alt, ikke tenk på det. Jeg kommer ikke inn som Jesse Jones, for eksempel. Forstår du hva jeg mener? Dette er langt ifra Jesse Jones. Forstår du hva jeg mener? Her, vi driver ikke og stæber i Bæhus, og vi er ikke der. Altså, jeg sikter etter å spise en del av kaka her. Jeg kommer inn som profesjonell. Ja. På neste pott, ei! Vi har vokst opp i blokka der vi pleisa opp, og var det vi med Marianne, alle sammen rullet av. Vi gikk fra 0 til 100, hei! 1300, gikk fra bytte låne klær til bytte låne bil! Nedover løkka mens jeg pumper nå, og Ferrari har ikke tid til det. Så jeg håper at det svir for dem, for jeg har alltid holdt det ekte. Hva hadde han holdt ekte, bror? Jeg sverker. Du har opptatt av å flekse. Helt ærlig, alt er nytt. Ja, man. Når du ser videoen min, når du hører låta, next level. Det er nytt. Du kan ikke si jeg har sett dette her før, og du kan heller ikke si jeg har hørt dette her før. Da er det nytt. Ja. Det her er bare starten, forstår du. Det er nå det begynner. Og jeg føler med han kameraten ved siden av meg her. Den hjelpen han gir meg, det er det jeg trenger. Og jeg hadde ikke vært her uten at du hadde trykket på de knappene som han hadde trykket på. Han valgte selv å jobbe med meg. Han valgte selv å bruke tiden sin der han var mest, hva skal jeg si, ikke nede, men der du
trengte tid til å jobbe med deg selv, egentlig. Egentlig. Enn å offre tiden din for å jobbe med en annen kar. Mm. Får alltid forespørsel av kids som sier, ja, jobb meg, eller jeg får til og med forespørsel fra etablerte artister som sier, jobb meg, kan vi ikke gjøre det? Plasselskapet kan si, ok, vi har den popartisten, legget verst der, men det folk ikke skjønner er sånn, du vet, jeg har tatt et grep som artist nå, hvert ting jeg skal gjøre skal representere mitt faktiske vesen. Og så har det vært broren min fra jeg var drittunge, og det å kunne gjøre noe for han, det faller bare naturlig. Det her er ikke en sånn kunstig satt opp låt hvor vi kan kapitalisere finansielt. Nei, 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 det er to brødre som går sammen hjerte til hjerte, skjønner du, for å inspirere hele byen vår, for vi trenger det, man. Vi må slutte å bryte hverandre ned i Oslo, vi må løfte hverandre opp, skjønner du. Det er ekte prat, man. Alle kan gjøre det her. Du må bare innstille deg til det, man. 100%. Ikke la liksom de G'sa holde deg nede, eller den guttegjengen si at du ikke er kul nok, eller de bærumskiksa le av deg. Hele byen, man. Hvis du vil være artist, bare sett foten ut av boksen, man. 100%. Men jeg hadde aldri hørt, og lille nege ville flex. Men når jeg hopper ut av bilen, så ser jeg... Og så avslutter vi hele videoen med Rofail. Rofail er en veldig god venn av meg. Kjære av til Rofail. De fleste i byen vet hvem han er. Rofail, i hvert fall der vi kommer fra, mange som vet hvem han er, og han har gått igjennom sitt, skjønner du? Og det er han som viste meg veldig mye og lærte meg veldig mye mange, mange, mange år siden. Og han har gått igjennom mye, mye dritt. Jeg skulle ønske han var her så han kunne fortelle sin historie, fordi han er såpass klar for det, men det er en sånn takknemlighet, eller ekte, å holde det ekte og avslutte videoen med en homie som mange har snudd ryggen til han, og på grunn av visse ting da. Nå vil jeg ikke snakke på vegne av han, men det er en måte å holde det ekte på, føler jeg. For hvem som helst rapper har det egoet som du snakker om. Sitte i kongestolen og avslutte videoen med deg selv, liksom.